Sigve, 33 år. Det jeg liker med CrossFit Oslo treningsmiljøet her. Det positiv, skikkelig hardcore intensitet. Bra, kyndig veiledning. Fredrik, 35 år. Enig med Sigve, kyndig folk. Ordentlig trening. Altså, det gjør vondt å være her, og under nok så gleder jeg at du kommer tilbake. Men det rart, for du har like kjørt hver gang.